Nei, nei! Det får jeg! Fotballkamp! Ja, hvem er som spiller? Göteborg mot Lillestrøm. Ja, han går da. Hvem er som vinner? Han avlulerte ikke. Han godkjente et mål. Ja, hvem vant da? Göteborg vant 1-0. Nei. Opplagt obduksjon. Jeg som tippet på Lillestrøm, det var som bare Nå, ja, takk. Jeg klarer meg selv. Jeg begynner å bli litt lei av det. Jeg blander opp i allting. Jeg har en følelse at du har vært der en hel evighet snart. Halvannen evighet. Ja, ja. Du kan ikke slippe meg. Nei, jeg kan ikke det. Ikke uten at du... Du, si meg en ting. Tror du ikke det er noen her som kunne legge inn et godt ord for deg, hva? Tenk på sånne referanser? Ja, nettopp. Oi, jo, det er mange. Det du mener er som er her inne? Ja, helst det, ja. Ja, der er jo mange å velge. Ja. Få høre da. Albert Schweitzer. Nei, Faderen. Hva for noe? Fader? Nei, ikke vår. Min. Hvordan? Ja, han er her inne, altså. Om noen har gjort seg fortjent å komme inn her, må det være han. Hvorfor det? Tenk på faderen. Tenk på det livet han levde. Stakkars jævel. Nei! Nevn ikke navnet her oppe. Nei, men det kom ut. Ja. Jo, men tenk på det livet han levde. Det var ikke noe godt forhold mellom moderen og han, vet du. Han. Vet du at moderen prøvde å få inn faderen på gamlehjem? Ja, men det var da pent gjort. Ja, bortsett fra at han bare var 46 år. Nei, du, jeg tror ikke vi bør bruke noen som er i slekt med deg da. Nei, det er ingen fordel. Men jeg har flere, jeg er jo velget der som er på jorden, som kan vitne om, min generøse og gavmilde, ja, for eksempel, og hvilken hjelpende hånd jeg kunne strekke ut til jordens nødstette. Nei, jeg skulle ikke ha det. Får jeg høre det da? Jo, jeg skulle ikke ha det. En gang, jeg satt hjemme en lørdag, det var en kveld, var det, en høstkveld. Så satt jeg en følelse av at det, i dag går du natt. Nå? Ja, for jeg satt og syslet med hobbyen min. Oh. My little beauty. Det var godt å se deg hit. Det har jeg savnet fælt. Nå skal vi bare vente litt nå, skal vi se. Skal vi tenne tusener av watt eller volt? Har du tusen av volt gjennom det? Her fungerer det. Om et øyeblikk skal du få sende ut menneskehetens mest utsøkte og utdypende tanker utover eterens dybder. Bare spørsmål fra meg, bare. Advarsel. Ta aldri i radiorøret med bare fingre, da fettet fra fingrene kan få kolben til å eksplodere. Det er feil, vet du. Den radiostasjonen som denne her sånn, skal bringes til taushet på grunn av en DS-1987B som blir. Nå tenker jeg verden har ventet på mine budskap. Her går vi inn. Sånn, ja. Kjenner du med noen hobby dette her? Nå er det lenge siden jeg snakket med han gamle vennen i Tokyo her. Yokoshoki i Tokyo. Gamle gode Yoki. Og hans kone, hva er hun heter for noe? Heter Strålende blomst av de himmelske høyder. Strålende blomst, tenk å ha kone som heter, ja. Strålende blomst av de himmelske høyder, er middagen ferdig? Da er det bedre i Norge. Har vi vært syke, det er strålende blomst. Det har vært meldugg, det. Ja. Tenk på hvor mange venner jeg har fått på grunn av den hobbyen her. Jeg har venner over hele verden. Der har jeg venner, der har jeg venner. Venner over hele verden. Ingen i Norge. Ja, ja. Da får de knekke til. Ha, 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 ha
vi begynne med å ta han Yuki i Japan, tror jeg. Det gir å være nøyaktig, altså. Det er presisjon, da. Eneste du får ordentlig connection med utlandet på, det er presisjon. 25.1 megasykkel, det skjønner jeg ikke noe annet. Nå skal vi se. Der, tenker jeg. Der skulle i alle fall være. Her er værmeldingen. I kyststrøkene på Vestlandet blir det litt stil. All right. Vi vil try again. Hallo, skal vi se. This is LA8PV, transmitting on the short by band on 50 meters. Lurer jeg på det betyr. This is LA8PV, transmitting on the short by band on 50 meters. Hallo, Japan, J1NN. J1NQ. J1NQ. Yokosuki i Tokyo. Can you hear me? Hello, Japan. How? Kom inn, Japan. If you hear me, dette er LA8PV i Oslo. Det er LA8PV i Oslo som taler. Hallo, J1NQ, Japan. Yuki! Hear you me? Hello, Yuki. Hello. How stands it too? Akkurat. How is your wife? How are you getting? Nei, skjønner du ingenting da? How getting are you? Ja, du, glem det. Forget that. How is weather in Tokyo? Nei, jeg spør hvordan, hvordan er vær? How is weather in Tokyo? Skjønner du ikke engelsk da, ikke det? How is the weather? Is it raining, for eksempel? Ja, men så... Nei, altså, skjønner... når du svarer... If you answer, say it in a different way. Det er ikke på japansk, altså. Hallo, du dør. Is it raining in Tokyo? Paraply. Paraply. Are you going with kaloshes in Tokyo? Nei. Nei, helt tom han er. The weather. Der, ja, nå skjønte du det. Du, Shoki. Are raining not in Tokyo? It is our raining not here also. Det her er hardkjøret. Ja, ålreit, det var bra det du, at det var det. It is our not raining in Tokyo. Ok, Yuki, I know closing. We take connection same time Monday. Yes, Oslo is now turning down on shortwave band on 50 meters. Hello, over and out, sayonara. Det verste med den der kortfølgegreien, det er de her øreklapofonene. Det er fælt. Nå har jeg på den der øreklapene der en halvtimes tid. Da kjennes øra ut akkurat som, ja, som den der hamburgene nede hos han pølsemann på hjørnet. Tørre utenpå og blodig og saftig inn. Ja. Nei, jeg tror vi går over til høyttaler i scenen, ja. Over to the high speakers. Ja. Hallo, dette er LA8PV. Dette er LA8PV. Transmitting on the short way band on 50 meters. Hallo, Island. Hallo, Tango, Foxtrot, 3 X-ray, uniform, Havnafjørdur. Havnafjørdur, Tango, Foxtrot, 3 X-ray, Havnafjørdur. Kan du høre meg? Kom inn, Havnafjørdur. Dette er Tango, Foxtrot, 3 X-ray, uniform.
Dette er Thorvald for 40 000 taler. Gamla, her er det gamle Fenty. Hei, gamle Brenny. Og det går bra. Er du klar? Ja, jeg er til boen. Er du klar, da? Til boen. Er du der? Til boen. Er det smittsomt? Ja, nei, altså, åja, dette er til boen. Det står her, det er til boen er klar. Du, da er jeg klar her, skal vi se, et lite øyeblikk. Et lite angroblikkor. Jeg taker nu fram sjakkleikur. Jeg tenker med knollen. Jeg trekker svart hest, eller det? Svarta springer! Svarta springer fra 6G til G6, fra G6 til E5, E for ekla. Dette var mye gavle leker, og jeg var spekulerer i disse småstund. Ja, der har jeg fått litt å spekulere på, ja. Ja. Du, det var fint, Hansen Fjørdur. Du, og skal jeg si, du, takk så mye for den der, jeg takker så mye for islandska tårepølse. Ja, så tog du på henne. Ja, falt henne. Det var reine svarte, det er jo nøye. Jeg fikk magasjuker for 3 uker. Så, jeg takker for kring... Jeg skal sende deg en kringle. Kringle heimsins. Nei. Jeg sender deg fiskeboller. Norske fiskeboller. Du vet, så får du litt av magasjuker. Nei, det kan du hive i huet på engelskmennet hvis det skulle bli noen kriger. Det er ikke. Blessadur, blessadur. Ja, blessadur, samme til deg. Det er ok. Blessadur, over og ut fra LA8TV, LA8TV i Oslo, it's no on short meter band. LA8TV, LA8TV, can you hear me? Of course, this is WONBS in Minnesota calling you. Ja, om inn hvis du hører meg. Okay, I read you. Good evening. Yes. Hvordan står den til? Hvem da? Hvordan står den til? Du, det er etter forholdene, kan du si. Det er, Hvordan er været på prærien? Ikke en sky på prærien her. Og bra i gamle landet? Ja da, ikke en sky i gamle land. Nei, det er også, kan du si det er bra vær her. Ja, men det er noe jeg savner her. Er det noe du savner? Ja, det er noe som er umulig å få tak i over her. Geitost. Geitost? Riktig geitost. Ja, ekte geitost. Jeg skal ordne den, du. Den er gått litt opp i pris nå. Den er oppe i... 500 kroner kiloen. Så jeg sender den opp til henne, min god da. Ja, gjør det. Ja. Da skal jeg ordne det her for deg med en gang. Takk skal du ha. Ja, du er fint, og da bryter jeg forbindelse med deg i kveld, og sender beskjeden i morgen. Takk skal du ha. Over and out. Swing it, baby. Morgen da. Ja, dette er LA8 TV i Oslo. Det kaller nu LA 6 EU Nilsen på sagene. LA8PV kaller Nilsen på sagene. Kom inn, Nilsen, hvis du hører meg. Ja, hallo, LA8PV. Dette er LA6EU på sagene, oppfatter. Det er... Hva sier du? Morgen, LA6EU. Ja. Kan du ta og gå opp til modern i 3. etasje, og så bare spørre om hun kan ta med en geitost opp til meg? Hun skal opp til meg i morgen til, skjønner du? En geitost, ja. Ekte geitost. Hva skal du med den, da? Nei, det er samme om det er ekte eller andre. Ja, du, jeg skal sende deg han der i Minnesota, vet du. Han er VONBS i Minnesota. Ja, stemmer. Ja, du er fint hvis du gjør det. Ok, du. Hvordan? Det sier jeg. Da er jeg klar for runden. Ja, er det du først eller meg først? Det er deg først i dag, ja. Jeg er først, ja. Det er bra. Hvordan? Hva ble det? Ja, det er 2 5'er og så er det en 3'er. Det er 13. 13, ja. Ja. Det er din tur. Nå kommer jeg. Ja, har du gått det? Ja, det ble 2 blinker, gutt. 2 10'ere, og så en som er på grensen til 8'er. Kan si 7'er da, over deg. Du er jo proff, du, gutt. Ja, det har handlaget, vet du. Jeg får ikke se det. Hva sier du? Jeg får ikke se det, jeg sier. Ja da, du. Ordentlig til LA6 EU Nilsen. Da tar vi og kobler ut for i kveld. Ja, ordentlig. Ja, LA8 PV går ut nå, og det short way back on 15 meters.
la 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 la. Hva er det der om meg, da? Et øyeblikk! Se håndboken. Nå er det godt av håndbok her. Mayday! KLMN. Mayday! Nyr. Mayday! Mahyr. Mal. Mala. Mayday! Akkurat. Mayday! Mayday. Mayday. Internasjonal kallesignal for båter i havsnød. Se også SOS. S... Hå! Mayday! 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 Hallo, hallo. Det, hallo, hallo. Dette er LA8 TV i Oslo. Hallo, I have you. I have kom igjen med deg. Hallo. Kom inn med deg. Hallo. Takk og lov at noen svarer. Det blir enda kontakt med uteverden. Jeg er Klara av Ute. God dag, Klara. Og har fått en lekka. Hva? Jeg tar inn vatten og har ikke mitt olja kvar. Jeg driver omkring her på Kattegat. Du måste kontakta sjöräddningen omedelbart. Ja. Det, Rodger. Det skal skje, du. Ja. Kan du gi meg en sånn eksakt posisjon? Min posisjon er... Nei, ikke slå av. Jeg vil se resten. Nei, det er ikke noe å se på det. Jo da, jo. Ja, nei, takk. Det er noe du skal skjule nå. Nei. Vær så god, sett det på. Nei, jeg skal skjule det. Jo, det gjør det. Jeg har lager. Vil du være så snill og sitte på? Øyeblikkelig. Jeg har bare ikke noe å se på. Klar. Ja, jeg har byen. Min posisjon er latitude. 58 grader. 32 minutter. Hallo. Spissen dropp. Et litt øyeblikk. Jeg har ikke mye kvar i batteriet. Jeg har en blyantspitter, skjønner jeg. Og hvordan er været i Kattegat? Skynd deg! Dette er første gang jeg har hatt meg der, skjønner jeg. Ja, skynd deg! Du, det er rart å tenke på at her sitter jeg, vet du, i varm og god stue, og spiser blyant, og der henger du i masta og skriker og vær der. Dette er min posisjon. Yes, my plan! Veldig god, veldig god! How weather is like in America? Yuki! Hold on, unna min mayday, din forbannet tøyrøyde værmakke! Du har ikke noe her å høre! Get off the air! This is a special message to all the world, including United Nations. Get off the air! This is my mayday! It is my mayday! My mayday! Come in, Mayday. This is WONBS in Minnesota receiving you loud and clear. What's wrong? Hallo! Hallo! Hvem da? Er det du, Fleksnes? Ja, visst. Er det deg, Minnesota? Ja. Jeg har en mayday. Jeg har en mayday gående her. Og den får jeg ikke tak. Gå ut, sett opp hjel. Men jeg har aldri fått inn noen mayday. Det får du ikke heller. Hvor er han? Det vil jeg ikke si. Hold den ned, det er ikke engang. Neida. Det er general call with everyone. Clear off this frequency. Because... I have a mayday who is lying out there with a hole in the bottom. Ja. Her kommer min posisjon. 58 grader, 32 minutter nord. Ja. Longitude, 10 grader, 22 minutter ost. Ost? Fikk du det? Ja. Fikk du det? Fikk du med alt? Altså, jeg fikk ost. Ja, ost. Men du sa ikke hva slags type ost det var. Posisjonen. Posisjon. Ja. Latitude, 58 grader, 32 minutter nord. Longitude, 10 grader, 22... Du er litt øyeblikk. Det ringer på døra her, skjønner du. Ja, jeg ser om det ringer din dør, eller ikke. Ja, sånn er det.
folk. Nå er det sjelden jeg slår jenter. Men... Din uforskammede lømmel! Har du ikke kuttet at dette er en radiopreik utover? Kan du ikke bli ratt opp av sengen og gjøre første hatt? Nei! Hvordan dø? Ikke den! Jeg skal si deg en ting. Ja. Hvis du setter i gang og bråker igjen, så tar jeg antenna di, kveiler den rundt halsen på deg, og henger deg opp utenfor vinduet. Nemlig! Åh, forbanna! Mordere! Hold meg! Nei, nei, vi tar den på nødkanalen. Hallo, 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 hallo. Mayday, mayday, mayday. Hallo, mayday, kom inn, mayday. Dette er Ella. Ella 8 på TV. Hallo? Hallo, Ella 8 på TV. Mayday! Hallo? Så. Hallo, er du der? Yes, baby. Det er den siste kursen i den posisjonen. Latitude 58 grader, 32 minutter nord. Latitude 58 grader og 32 minutter nord. Helt rett. Jep. Nå går det unna, er det. Og så, nå tar ikke lenger tid før redningen kommer, skjønne. Er du klar for neste? Er det mer? Longitude. Ja. Tidje. Jeg lurer på om breddegrad uten lengdegrad holder, jeg. For å få tak i et vanlig kurant radiorør på rand. Jeg får sagt radiolager de har. Gæren lagersjef der, altså. Der. Lagerled. Dette er Ella 8-pepen her. Der er det radiolagere. Fenomenalt. Nå har du åpnet nå. Fant du det der røret? Var det godt ut? Før krigen? Før første verdenskrig. Og så hadde du det. Nei, det var veldig altså. Du, dette er meg, det er jo greit. Det er jeg som har den. Det er min mener, altså. Så ta og send en mann opp med taxi. Og så be han å dra på litt, slik at jeg får det der med en gang. For det, et øyeblikk, det er noe som ringer på døra her. Og det var... Det var Fleksnes? Ja, visst. Det er det radiorøret som du skulle... Aha, hjertelig takk. Hjertelig takk, det er fint. Det var det, ja. Du sa det hastet, at det var noe med båt som var i nød eller noe. Ja, du regner med at det var, altså. Der er det. Oh, my little darling. Det var CL16D 1144, ja, det var den der. Kan jeg hjelpe deg med det? Ja, du kan gå. For at dette er mer hemmelige greier, altså. Så. Der var den. Nå skal vi se. Hallo, ja. Mayday, mayday. Kom inn, mayday. Kom inn, mayday. Dette er Ella 8, PU calling meg. Skal du stå der, du? Mayday, mayday. Radio reddet svensk seiler. Klokken 11.30 i går kveld ble en svensk seiler reddet fra sin synkende båt. Seilerens radiosignaler om hjelp ble oppfanget av... Og dyktig japaneren kontaktet internasjonal redning. Det var bannade japanske snik. Amin. Amin. This is a lot of PV. Transmitting on a shortwave band on 15 meters. I will make my last call in the history. Hallo, hallo, NBS Minnesota. VOS, VOMBS Minnesota i Amerika. Kom inn, Minnesota. Go the out. Mayday, mayday, mayday. Er det noen som hører? Jeg har fått motorhavari. Det er en grå sø. Dette er Ella 8 TV i Oslo. Oslo kaller. Ella 8 TV. Hallo Oslo. Hallo. Endelig hører noe om meg. Ja. Min posisjon kommer nå. Ja. Latitude 56 grader 55 minutter. Hallo. Hallo Oslo. Det er min posisjon. Jeg er så interessert. Hallo Oslo. Jeg kan ikke den danske tala. Det er ikke den posisjonen. Nei, jeg vil ikke høre. Det er det verste jeg vet. Det er meg der. Jeg hører ikke etter. Jeg har jo kul. Jeg gir blåpen. Ta et snø på jorda. Akkurat sånn jeg tenkte. Hallo.
Bare la mannen drukne. Fleksnes, Fleksnes. Du er et fortapt menneske. Ja, tenk for at jeg er det. Jeg fortjener ikke å komme inn der. Nei, jeg kommer til enden, jeg, som en sånn...